En av dagens mulige skreddersydde løsninger golfkveld på Atlantic. Stavanger skal visstnok ha et steinbra golfmiljø, så jeg velger meg det. Mest for å se Mathis, men også for å sjekke om artisterne fornøyd med å være en del av en pakke. Det fett på vårt sted, altså. Det sikkert bedre enn at det spilte med Briskeby, liksom, for da tror jeg ikke vi hadde fått så mange fans. Så. Men kunne dere ikke hatt liksom, noe tjent på det, og liksom spilt av samme Briskeby? Bare at jeg nevnte det, så det var første jeg kom på i juli. Ja, men presentert musikken for liksom flere, et nytt publikum. Absolutt, så jeg hadde åpnet Holmenkollen for å ha, hvis jeg hadde fått sjanse til det. Liksom. Det er ikke noe å snakke om det. Men du vet jo det at liksom, 99% av de som kommer, de kommer til å kaste ut tomater på deg. Liksom. Men da finnes liksom den lille kjerna som kanskje digger det. Og du må begynne et sted. Da går vi opp en... Hva er det for det? Maisenna. Det er bare sånn potetmel eller maismel. Det er veldig, veldig fint. Det er fint, sånn det. Hvis det seiser til bakken, så skal vi sløse med det. Har dere sjekket om dere har dusj og sånn? Her i kveld, altså både svartkledde folk og også mer enn normale folk, og det synes jeg har vært helt fantastisk, rett og slett. Nå tror jeg vi ser en scene som godt basert, som kommer til å vokse også i Norge på lignende vis som black metal-scenen i Norge.